Er det alle seilene dette, eller? Ja. Der har du alle full seilføring. Veldig mange kvadratmeter seil. Ja, har du ikke bestilt et til? Jo. Men det kan jeg ikke ha oppe i tillegg. Det kommer et en Gennaker på 76 kvadrat. Det er et veldig stort seil. Det ser veldig bra ut. Det ser ikke så stort ut dette her. Nei, det er ikke så stort. Nei, der har vi litt forskjellige bøker jeg har handlet inn. Etter hvert. Ja, det er en beskrivelse om kanaler. Her har vi en gøy bok. Det er en reisebibel. Det er 1000 ruter fra syd til Nordpolen. En til kanalbok om de franske kanalene. Så har jeg kjøpt en bok som heter Storm Tactics. Og det er litt av det samme. Offshore sailing. Og så har jeg kjøpt Norges beste, nei, Norges, ja, det beste atlaset på norsk. Du har fått forsterket roret også? Ja, det har jeg. Jeg var ute og testet det i dag. Og så er du klar for å montere vindror? Ja, og vindroret ligger klart på en øy i Danmark. I Lillebelt. Så jeg skal ned der og montere det på bag her. Så det er et ror som styrer med vinden. Jeg har stilt litt på autopiloten i sted, for den båten her er litt tung, og så tar det litt tid før den beveger seg. Så nå har jeg stilt på den sånn at hvis jeg trykker på auto nå, og båten beveger seg bittegrann den veien der, så reagerer den med en gang. Og planen er å dra 2. juni. Men jeg har lyst til å dra før. 2. juni, ja. Jeg har lyst til å dra med en gang. Jeg er klar. Gud, han har snakket om dette her så mange år, at det er så utrolig godt å se at han endelig kommer seg og går. Men det er sånn med sånne ting, vet du, da må du bare gjøre det. Men det er det. Og så tror jeg han hadde aldri fått det ut av huet. Fantastisk. Hvis han hadde lagt være å gjøre det. Nei, jeg må bare gjøre det. Det er ikke så hemmelig. Ja, så kommer noen av vennene dine med her da, og sier habbel til deg. Skal vi dra klokka 7 da? Du smiler. Jeg gleder meg til jeg skal gi ordre til Ståle. Vi synker, Ståle, gjør noe. Sevin har vært med å synke på vei til Danmark før han sa det. Takk. Ha det. Se snart. Vi ses om ikke lenge til. Jeg gleder meg. Hva var det noen tekstmeldinger? Jeg var klem. Du er jo klem. Så når han hopper av, så kommer du på. Jeg må rame alt som er godt. At jeg ligger på stokken. Thank you.